Hei, og velkommen til del 10 av dette NovaPoint-kurset. Som jeg sa i forrige video, så skal jeg i dag vise hvordan man former vei mot rundkjøring. Der er noen funksjoner i NovaPoint AutoCAD for formingen ut av dette, men en god del av arbeidet må man gjøre selv likevel. Vi begynner med å gå inn på rundkjøringen, som vi laget tidligere. Vi trykker editer, og velger rundkjøringen vi laget forrige gang. Deretter så velger vi hvilken type trafikkøy vi ønsker. Her velger jeg en trompetøy. Vi lager tegningsoppsett. Jeg liker å ha det på den måten her, det må ikke være sånn. Og trykker på legg til veiarmer. Så velger vi referanselinjen for veien som vi har innover. Og da kommer det opp en indikasjon på hvor utvidelsene skal være. Jeg bare trykker enter. Jeg viser bare en veiarm. Det vil være akkurat det samme for de resterende. OK, tegn. Da har vi fått en del av horisontalgeometrien. Som det går an å se her, så er det sånn at rundkjøringer krever en viss veibredde i utgangspunktet. Så hvis veien er for smal, så må man ta en relativt brå utvidelse, sånn som her. Det vi trenger for å begynne på formingen her, det er at i stedet for å forme veien etter en tabellbeskrivelse, så skal vi forme den ved hjelp av linjer. Men nå må vi opprette noen ekstra linjeoppgaver. Setter vi beregningsgrunnlag her. Det setter vi mot rundkjøring og eksisterende vei. Objekter. Der velger vi kjørefelt og veiskulder. Lukk. OK. Må vi ha en for andre siden også. Og så til slutt så må vi ha en brytningslinje. Sånn. Når vi da har de veioppgavene, så kan vi gå inn igjen i AutoCAD.
Og så begynner vi på linjekonstruksjonen. Det vi kan gjøre til å begynne med her, for å ikke bruke alt for mye tid på å lage en linje helt etter den tegningen her, så kan vi bruke velg linje. Så velger vi den, og trykker enter. Da får vi i hvert fall begynnelsen på den linjen vi skal ha. Så kan vi legge til på slutten her, legger vi til en sirkelbue, setter vi fri radius på den, og så legger vi den inn mot rundkjøringen her. Sånn at vi kan følge videre. Setter vi den til delvis fast igjen. Nå er det sånn at vi må gjøre dette i 2 operasjoner. Vi må først ta breddeutvidelsen, og så må vi ta høydene etterpå. Lagret oppgave. Så er vi foreløpig ferdig med den. Her må vi rett og slett snu retningen. Snu profileringsretning. Ellers så får ikke vi til å tegne inn slutten her. Legger vi til sirkelbue, setter fri radius igjen for å kunne forme den. Og legger den inn på sånn. Så gjør oss fornøyd med den. Så må vi ha en avgrensningslinje. Da må vi først finne ut hvor den skal være. Den må stå, det viktige her er at den står vinkelrett på senterlinjen for veien. Så da går vi på NCO. Velger senterlinjen. Og så bruker vi tegn ekstra stasjonering. Det vi får da er en linje som holder seg helt vinkelrett på den linjen vi allerede har. Sånn at vi treffer riktig. Kan vi lukke den? Og velger break-linjen. Begynner vi i den enden her. Og så bruker vi ikke nearest, men intersection.
ser jeg har ikke endret minimumsverdiene. Men det kan vi ta nå når vi er ferdig her. Skal vi se, minimumsverdier. Vi setter den til 1. OK. Så ut som bare må, skal vi se. Litt på de verdiene her. Sånn. Kommer den opp grønn. Så lar vi den være for nå. Så går vi inn her i NovaPoint. Skal vi begynne å sette opp flatebeskrivelsene. Det som kan være greit i forkant er at vi skriver ned de punktene vi trenger. Bare noterer jeg for meg selv. Da bruker vi igjen denne tegn ekstra stasjonering inn på NCO. Kan vi begynne med denne. Så vi greit punkt å begynne på, kan være ved cirka ved profil nummer 45. Du ser tallet her oppe når du holder ved der du skal ha det. Så. Og han skal slutte å følge linjen ved 82,255. Samme på venstre side. Nå er denne veien her, den er helt rett, så vi kan bruke akkurat de samme tallene på venstre side. Så går vi ut av den. Så må vi ha for rundkjøringen. Der må jeg bare sette opp senterlinjen først. Der har vi den. Så ser vi, der går han fra break-linjen og skal begynne å følge høyre armslinje.
begynner vi på 0691. Så kan han følge den til 58, ja, 59 da. Så skal han følge venstre fra 69 til kryssningspunktet her på 74,318. Resterende så skal han da følge break-linjen. Kan vi lukke den? Fjerner vi litt sånn misvisende linjer her. Den kan vi la være, den kommer vi muligens til å trenge senere. Går vi over igjen i NovaPoint. Så går vi til, kan vi begynne på vei. Går vi til veiflater. Så nå er det kjørefelt jeg har laget avgrensningslinjene for. Så da setter vi inn ny linje. Ja, nå er vi på venstre side, så da skal vi følge veiarm venstre. Og den skal vi følge fra 45 til 82,255. Så ser vi her har vi noe valg. Vi kan ha avstand gitt av linjen, helling fra flatebeskrivelse, avstand og høyde gitt av linjen, avstand gitt av linje. Der er en del forskjellige her. Det vi bruker nå foreløpig blir avstand fra linje, helling fra flatebeskrivelse. OK. Gjør vi det samme på høyre side. OK. Og OK. Så går vi her på oppgave. Nå trenger han jo ikke å... Nå ser vi jo at veien er litt for lang. Så jeg vil si at vi kan avslutte den noe tidligere. Vi avslutter den på samme punkt som vi har avsluttet at han skal følge disse ekstra linjene. Så det blir på 82,255. Så begynner vi med det. Her ser dere en grei
utvidelse på veiflatene, som en trompet inn mot sentraløyen. Så må vi fikse på denne rundkjøringen her, for at den skal passe mot dette. Da må vi gjøre det samme på rundkjøringen. Her trenger vi ikke å gjøre noe på venstre side, vi holder oss til høyre side. Går vi på kjørefelt, så begynner vi med denne her brake-linjen. Så setter vi den til han skal begynne å følge den første av de linjene vi har laget. Nå kan det være greit å sette litt forskjell på dem, sånn at neste linje han skal begynne på er ca. 1 millimeter lenger vekke, ellers gir det litt kluss hvis man oppgir samme. Så tar vi veiarm høyre. Fra 0,691 til 50. Tror vi setter den til 19. Ok. Så setter vi den fra 69 til 74,318. Den skal mot veiarm venstre. Enda en mot slutten. Veiarm brake fra 74,319 setter vi da den til 1 millimeter lenger. Til 100. Da kan vi bare bruke noe som er lengre enn veien er mot slutten. Setter vi OK på den. OK, ser vi hvordan det resultatet blir. Og ganske greit. Så ser vi også han lager seg noen fine fyllinger ned i den veien her. Så da kan vi bruke avgrensningen. Høyre side avgrenses. Se, mot linje, veiarm brake. Fra profil
0 til 5. Setter vi inn et brudd der. Og setter den samme avgrensningen ved profil 72 til 100. Sånn. Da ser vi at fyllingene ikke lenger går inn i veiarmen. Så må vi fikse litt på høydene her. For nå passer veien her i midten, men her så går veiarmen over i en liten knekk. Og det går ikke. Da blir det store skader på bilene hvis de plutselig kommer bort i en kant i høy fart. Så da må vi ordne til med høydene. Nå når vi har fått den bredden vi trenger, så kan vi beregne høydeforskjellene ut ifra det. Så da går vi tilbake igjen her i AutoCAD. Går vi på linjekonstruksjon. Begynner vi på høyre siden. Så går vi inn i horisontal. Så ser vi her har vi overgangen mellom veiene. Begynner vi ganske enkelt med en linje som dette. Det blir litt rotete akkurat med disse linjene her. Nå vi får se om vi treffer riktig på første forsøk. Det er litt prøving og feiling hva linje som er hva her. Så det kan være vi må tilbake til. Skal vi se. Kan vi gjerne Jeg tror vi får ta en grovt sett sånn som han er foreløpig. Kan det være greit å bare jobbe med en side av gangen.
vi på design igjen. Veiflate. Ikke på rundkjøring. Gå på vei. Så går vi rett og slett på editer linje. Og så endrer vi bare fra avstand gitt av linjen helling fra fallretebeskrivelsen til avstand og høyde gitt av linjen. Prøver vi å se om det passer. Nå gikk jeg sikkert på selvfølgelig på venstre side. Der har han ikke høydedata. Viser det seg jeg må bruke den linjen som ligger noe høyere. Akkurat disse tingene kan være en liten tålmodighetsprøve av og til. Så da må jeg rett og slett ha linjen min opp til denne i stedet for. Og jeg tenker den... Ja. Tar vi vekk de foreløpig. Nei. Da er det av og til greiest å bare gå helt tilbake. Så gjør vi sånn. Og så setter vi noen nye minimumsverdier her. Så vi setter den til 100, og den til 100. Så kan vi se om vi klarer å få dette til å stemme. Sånn, ja. Ser ut som vi må ha en noe krappere sving der. Noe...
Sånn da. Prøver vi med det. Så der, ja. Da har vi fått en rimelig bra der. Så skulle vi hatt den andre siden også. Gjør vi sånn. Kan det være greit å ha litt større sirkelbuer på dette her. Lager vi den. Da er det venstre side, og så editerer vi linjen til avstand og høyde fra linjebeskrivelse. Og da er vi helt i, faktisk, på første forsøk. Så sånn er det man da lager rundkjøringer. Når man skal ha flere veiarmer, så bruker man gjerne den linjebeskrivelsen som vi bruker rundt her. Den forlenger man gjerne bort sånn, og så bort i neste, og så bruker man en U her, og på denne siden. Veldig enkelt og greit. Jeg har fått noen spørsmål der folk lurer på hvordan man vet hva som er på de forskjellige delflatebeskrivelsene. Det enkle svaret på det er at man vet egentlig ikke det. Der er noen default-verdier som Vianova har laget, men inne på veioppgaven så går det an å endre regler som styrer resultatet. Og det man får opp da, er at disse her
alle disse her verdiene som vi bruker. Så, bare sette den inn igjen. Alle de delflatebeskrivelsene vi kan sette inn. Her ser dere det er satt inn resultatobjekt. Men alle disse resultatobjektene, de går an å endre. Sånn at du kan gå fra veiskulder til skal vi se ja, skal vi se om vi fant nok ja, kan gå til mur for eksempel, eller gressflate, alt som du ønsker. Og disse kan du endre på akkurat sånn som du selv vil. Det er ingen regel som sier at veiflate 1-1 må være kjørebane, for eksempel, eller kjørefelt. Det kan like gjerne være gress. Men dette her er default-verdiene, og så får man gå inn og endre på det sånn som man ønsker. Da tror jeg har sagt nok for i dag. Så får dere ha